Nå har vi vært på Ellingsrud skole, og her ser vi at det er et behov for å rehabilitere skolen. Dette jobber vi i Arbeiderpartiet med nå hver dag fram til høsten, når vi skal forbedre skolebehovsplanen og forhåpentligvis framskynde mange av prosjektene som ligger i skolebehovsplanen. Så nå tar vi med oss alle innspillene de har gitt oss her på skolen, og så håper vi på å kunne gi dere gode nyheter i høsten.